Da har jeg vært så heldig å få med meg Atle Løken. Atle er leder for Nettopp på Universitetet i Stavanger. Velkommen, Atle. Takk. Hva er Nettopp for noe? Nettopp er rett og slett støttefunksjonen for utvikling av digitale læremidler og nettkurs ved Universitetet i Stavanger. Og vi er da 10 stykker spesialister som driver kun med det. Og vi er da sortert under prorektor for utdanning, så vi sitter veldig nær utdanningene. En ansvarsområdene dine, det forelesningsopptak. Kan du fortelle oss, hva egentlig forelesningsopptak? Ja, i sin reneste form da, så er det et system som da rett og slett mer eller mindre automatisk tar opp forelesninger slik de foregår i klasserommet eller i auditoriet. Parallelt med det da, så har det også muligheter for å kjøre ut fra studio da, som er litt mer sånn forhåndsforberedte ting, og for den saks skyld også fra egen PC. Men utgangspunktet var da opptak og streaming ut fra auditoriet og klasserommet. Hvorfor bør vi gjøre forelesningsopptak? Ja, det er flere grunner for det, men den enkleste grunnen er at vi gjør ting tilgjengelig på en fullstendig annen måte enn det som en forelesning i sanntid der da gir oss da. Og ikke minst dreier det seg om repetisjon. Og vi ser at bruken, altså repetisjonsbruken av forelesningen, den er voldsomt stor. Altså den nok mye større enn det lærerne selv innser, eller på den som selv har sett inn i. Og så er det også det at når vi da gjør det tilgjengelig, så gjør vi det også universelt tilgjengelig. Så de gruppene da, våre studenter som har rett og slett behov for å tilnærme seg forelesning på annet vis, da, de får den muligheten. Altså de kan rett og slett repetere og se den så mange ganger de vil, de kan se på vanskelige punkt i forelesningen så mange ganger de vil, så videre. Og det gjør også et grunnlag for å stille spørsmål tilbake oss igjen, for at, gikk du glipp av et eller annet? Altså, vi pleier ofte å si til våre studenter også, som er til stede i salen, at gjør et notat på et punkt du synes var vanskelig, og selv om du ikke ønsker å stille spørsmål der og da, så kan du faktisk gå tilbake til forelesning i oppdaget, og så kan du nøyaktig da stille spørsmål til lærer på det punktet i oppdaget som du hadde en utfordring. Så det er en rekke grunner for det, altså. Men det er jo også, altså, i forhold til universell utfordring, i forhold til universell tilgjengelighet og utforming, så har jo studenten også rett til å kunne gjøre opptak, altså egne opptak av forelesninger. Det ligger på den enkeltes individuelle rettighet. Og da sier vi da at når den rettigheten foreligger, da, så er det jo egentlig mye bedre at vi som universitet tilbyr dette profesjonelt for alle. Så ikke hver student trenger å gjøre det på egen hånd og måtte ta det med seg hjem, og da er det jo også utenfor vår kontroll. Så det enkleste vi kan gjøre er jo å tilby det profesjonelt fra en tjeneste som vi jo kan ha tilgangskontroll på, og vi kan også samle læringsdata fra. Så det er masse grunner sånn sett, for oss å gjøre det systematisk og med en ordentlig tjeneste. Dere har vel mye statistikker på bruken. Vet vi noe om bruksmønstre til studentene på disse forelesningsopptakene? Ja, og som jeg var inne på, så er det nok mange lærere som nok blir overrasket når vi viser det til dem. Fordi altså, studentene bruker opptak av forelesninger mye, egentlig det enkle svaret på det. Og de bruker det generelt på to måter. De bruker det veldig aktivt i en tid etter forelesning, kanskje altså, sånn, cirka i ukes tid etter forelesning, så bruker de det mye, og selvfølgelig før eksamen. Det er helt markant altså, at vi ser det mønsteret på de aller, aller fleste oppdrag vi gjør. Og så har du også den lille interessante bieffekten at dette her gir jo også en ekstra sikkerhet for forelesere. Da. Det er spesielt på de forelesningsrekkene som er veldig, altså de store grunnleggende forelesningsrekkene, da, disse andre grunnleggende matematikk og disse statistikk og fysikk og disse tingene her som alle skal ha, så er det også en backup. Vi har hatt lærere som har restet blitt syke, og da har vi ting liggende på server fra året før, og de følger seg bare systematisk forelesningsplaner på disse store emnene, at vi kan rett og slett nesten gå inn på ukenivå og hente da forelesninger fra året før, og sånn sett holde undervisningen i gang da, og det har skjedd. Dere på Universitetet i Stavanger, dere har vært pionerer i forhold til forelesningsopptak i Norge. Kan du fortelle oss sånn praktisk, hvordan foregår, hvordan skjer forelesningsopptak? Ja, vi begynte jo allerede i 2008, så vi har holdt på en stund.
Det oppdagene skal foregå på den måten at det skal være minst mulig til bry eller arbeid for lærer. Og da vi stilte spørsmålet, hvor enkelt kan det gjøres da, når vi først går i gang? Og den enkleste måten å gjøre det på at lærer gjør ingenting. Og det betyr et fullstendig automatisert system. Så det det som var vår terskel da, når vi gikk i gang. Det betyr at vi rigget auditoriene våre med kamera og opptaksutstyr som nødvendig og lyd. Og det eneste vi ber lærere om å gjøre, da, det egentlig å bruke mikrofon. Og for så lenge da lærere bruker en prosjektør, en visningsflate, da, så fanger vi det signalet uansett. Og det eneste vi var avhengig av at lærere trengte å gjøre, det var å sette på en mikrofon. Men i auditoriene så gjør de jo stort sett det uansett. Da. Så i bunn og grunn så gjør de ingenting. Det eneste vi trenger å vite, det tidspunkt for forelesning. Og veldig ofte så, eller vi gjør det manuelt da, det kan også gjøres via teamplansystemet automatisk, altså når man har lagt inn da forelesningen sin i teamplan, så skjer og schedule av oppdraget automatisk, men vi gjør det i en manuell sjekk da, hvert begynnelse av hvert semester, så setter vi det bare opp på dato og klokkeslett, og oppdragsstart, oppdragsslutt, og resten går av seg selv uten at lærer gjør noen ting faktisk helt. Blir det også automatisk tilgjengeliggjort for studentene i den gruppa da? Ja, rett og slett. Så da legges det inn i mapper, da, forhåndspubliserte mapper til i Canvas, da, som vårt LMS. Det kan også integreres mot LMS'er mer eller mindre sømløst, da, men det løser seg veldig enkelt ved at vi bare oppretter mapper da, for forelesningsrekken. Og alle, altså når vi da har planlagt en forelesningsrekke, et semester for eksempel, så ligger jo alle de inn i den mappa til studentene som unpublished, så studentene ser også antallet faktisk forelesningsoppdrag som de kan forvente da, på det emnet. Og så vil det bare bli tilgjengeliggjort eller published da, etter hvert som de popper inn. Da. Det skjer helt automatisk. Men forskjellige fag har jo sin egen art, og min erfaring fra kollegaer jo ikke det alltid så lett å få de til å og gå vekk fra tavleundervisning, for eksempel. Hvordan møter du den utfordringen med at folk underviser på litt forskjellige måter? Ja, det en interessant diskusjon. Det, altså, utgangspunktet der det at altså, man må akseptere premissen med at man i en digital verden, man på nett samhället, og da må man også, da vil de beste løsningene selvfølgelig bli når man jobber med digitale medier, i en digital kanal som vel. Men en gang du på en måte prøver å trykke analog medier inn i en digital kontekst, så blir det vrint, altså det blir nesten per definisjon dårlig. Så vi gir oss aldri uten en diskusjon når vi får den type spørsmål, og de aller fleste er med oss på den reisen der, fra den analoge verden inn i den digitale verden. Og det fikser de fleste veldig fint. Det dreier seg bare om å jobbe litt på andre måter. Altså, vi går ofte inn i en analyse, liksom, hva du har bruk for, og så finner vi alltid et digitalt alternativ. Altså, hva hensikt med det du holder på med, eller utfordringer med det du ønsker å uttrykke, så finner vi alltid en digital løsning for det, som vi kan gjøre brukbar da, i en streaming eller et oppdrag av en forelesning. Men så har vi noen grupper da, som henger igjen i samfunnet, og det er ofte de, og for å se det enkelt, så er det ofte de som, så er det ofte realfagene, altså det er ofte matematikk, fysikk, type emner, og ofte, og sånn som vi erfarer det der, så dreier det seg mye mer om tradisjon, enn nødvendigvis av en objektiv grunn for at man trenger en tableflate. Og når vi ser da, snakker med de lærerne også, så oppfatter vi det da, at den, innenfor den matematiske fysikkverdenen, så har man en lang tradisjon for å på en måte uttrykke de emnene der via kritttavler, bokstavlig talt, altså det er kritttavler, og det har man kanskje sett også i spillefilmer og den slags, at de kritttavlene der er veldig viktige da, når man skal på en måte uttrykke seg på den måten. Men så når vi jo frem da av og til med å på en måte da dissekere det ned da, hva er det du egentlig gjør? Jo, altså de driver med håndskrift da på en relativt stor og fri åpen flate, og det kan vi veldig enkelt løse digitalt også, og veldig mange av de som har undervist oss også i matematikk går jo for eksempel bare ned til et dokumentkamera, og dokumentkamera fungerer jo utmerket godt som et alternativ for en tavleflate, så det trenger ikke være mer avansert enn det, og faktisk da så er også dokumentkamera mange andre fordeler også enn de digitale tilsvarende flaten, derfor de er litt mer taktile og sånne ting, så man har litt annen følelse for det når man jobber med dem, men så er det noen da, som henger igjen på tavla, og de tilfellene hvor vi ikke når frem på annet vis, så har vi endt opp med å fotografere tavla, men det er siste alternativ, og det er på ingen måte noe å anbefale. Er det vanskelig å få direkte sendt en forelesning?
Nei, det minste problemet i vårt system, altså som er da helautomatisk, vi kjører Mediasite nå, da, men kommer sikkert til å skifte til andre systemer etter hvert, men dette ligger jo inne i de fleste, da. Det er bare en bryter, for å si det på den måten, i systemet. Det er liksom av på. Live, ikke live, altså oppdag, ikke oppdag. Det er det dreier seg om. Veldig ofte så kjører vi live og oppdag, da. Det er på en måte standardoppsettet. Så det er kjempeenkelt, og da går det live ut på forhåndspubliserte lenker. Så lenka eksisterer, og så er den bare åpen for livesending på det tidspunktet den skal være åpen. Og med tilgangskontroll da, i vårt tilfelle da, for de studentene som tar emne med feide pålogging. Mange som skal starte med dette her, de jo litt redde for teknologien, men de også litt redde for hvilke lover og regler som gjelder. Kan du gi oss en kjapp sånn pekepinn om hva vi må tenke på hvis vi skal gang med forelesningsopptak? Ja, altså jeg skal jo passe meg for å gå inn i den dype jussen på det da, men det er en veldig grei praksis som vi gjør også da, det at vi informerer altså, alle rom hvor det som er forberedt for oppdrag, så står det skilt enkelt greit på inngangen og rundt forbi om at i dette rommet så kan det foregå oppdrag. Og så er det også gjort kjent da, av lærer, i hvert fall det som er regel da, at oppdrag foregår i denne forelesningen. Og nå hadde vi ikke trengt å gjøre det, for lærer vet jo, det er jo lærer som har bestilt, så lærer er jo på en måte innforstått med at det foregår oppdrag. Så for vedkommendes del da, så er det ivaretatt, men det handler om da, det på en måte gjør studentene oppmerksom på at hvis de begynner å ytre seg eller stille spørsmål, så vil de da bli en del av oppdraget, og det skal da være deres valg da, og la være å være en del av oppdraget. Så det er det som er vår liste. Men i forhold til på en måte læreres rettigheter på dette her, da, så praktiserer vi, altså det kan man også sikkert diskutere opp og ned, da, men dette her foregår på universitetstid og med universitetsutstyr, så der er nok en eiendomsrett på det som ligger på universitet, men åndsretten ligger jo definitivt på lærer, så vi respekterer det 100%, og vi gjør jo ingenting med oppdraget heller uten at lærer har godkjent, og vi sletter heller ingen oppdrag uten at lærer har bedt oss om det, eller vi gjør ingenting med oppdragene uten at det er lærer involvert i det.